Steven, det er meg. Kan du skrive ditt? Steven, du er et geni. Ok, kanskje ikke. Men det er greit. Jeg har en annen plan. Vi kan bruke kunsten til å snakke sammen. Hva tegner du? Du husker vi var venner. Husker du noe fra før du... Jeg mener, fra for lenge siden? Det er deg i et slags romskip. Var det sånn du kom til jorden? Hva tegner du nå? Hæ? Det ligner litt på deg. Var det mannskapet ditt? Du var kaptein! Det er så kult! Unnskyld, det er så kult, kaptein! Dere gjør ikke honnør sånn. Dere gjør mer... Au! Det så lett ut da Peridot gjorde det. Ja, sånn ja! Det er deg som gjør honnør. Du gjør honnør for noen. Lederen din. Hun ga deg en ordre. Du og mannskapet ditt. Og skipet ditt. Oi, mange skip. Fløy gjennom verdensrommet mot jorden. Du landet og begynte å bygge ting. Men så... Krigen. Du ble med i kampen. Du og mannskapet ditt fortsatte, men ble skilt fra hverandre. Men du kjempet videre. Så, ny ordre fra lederen din. Om tilbaketrekking. Alle løper, men fra hva? Det vet du ikke. Hvor er mannskapet ditt? Hvor er skipet ditt? Du stoppet. Du hørte noe. Fra himmelen. En lyd. En sang. Og så... Senti. Det lyset. Hvor kom det fra? Skade fra diamantene. Går det bra med deg? Du faller tilbake. Her, jeg skal hjelpe deg igjen. Hvorfor virker det ikke? Hvordan kan jeg hjelpe deg? Jeg skjønner ikke. Det går ikke fordi du er korrumpert. Hvor er det du vil dra? Slagmarken? Skipet ditt? Er det noe på skipet som kan hjelpe deg? Du må holde ut! Jeg tar deg med ditt. Hei, vent på Steven! Hvor er det du prøver å komme deg til? Svin døren! Steven Univers til din tjeneste! Vi er inne. Hva nå? Andre centipede? Hei der! Dette her liker jeg. Kan jeg få henge litt med dere? Amethyst, ikke gjør narr. Gjør jeg ikke? Dere hadde rett likevel. Jeg kunne ikke hjelpe centipede. Du hjalp henne tilbake til skipet sitt. Du hjalp henne tilbake til mannskapet sitt. De har ventet på henne her. De ville ikke dra uten henne. Men hvordan visste du alt det? Hun fortalte oss det. Tegningen hennes? Skriften hennes. Det går faktisk helt fint å lese det. Wow! Du ser så glad ut her. Kan ikke centipede få lov til å bli? Du kan bare legge vekk de valpøynene, Steven. Dette skipet er boblen deres nå. We are the crystal gems. We'll always save the day.